Hadsund var en koselig, fin by. Her kommer dilemmaet. Skal man sykle på fortauet? Der folk vinser og sykler veldig sent. Eller skal man sykle i veien hvor bilistene har lyst til å drepe deg fordi du sykler i veien? Selv om man har lov til det. Så det er ikke alltid så lett. Vær en syklist.